mer konfigureringer og forhåpentligvis funker det som skal. Skal vi se? Der, ja. Der, ja. Der, ja. Ja. Der, ja. Kjører vi på. Kjører vi på med litt livesending. Som sagt, dessverre så slipper dere ikke ut av meg to minutter med Tuark før jeg kommer. Ja, nei. Jeg har endelig fått satt opp noe program her som heter Ops Studio. Og der har jeg fått til å stille lyden så den skal være grei. Samt at jeg kan kjøre som World of Warships. Så det forhåpentligvis funker nå. Det var et styr med å sette opp programmet. For først så måtte jeg aldri bruke det før, så hette jeg ned en gammel versjon. Eller en versjon som jeg hadde på PC fra før. Og
Så brukte jeg kanskje en time på å sette opp da. Det var jo, du må jo sette opp skjermen, du må sette opp hvordan lyden skal være og alt sånt. Og alt var perfekt. Og tok liveopptak. Men så skal jeg prøve det neste gang da, når jeg egentlig skulle gå til denne sendingen, der jeg skulle bare spille litt igjen. Så hvis det var noe som er oppstart, nei, at det var noe som må oppdateres. Ja, tenkte jeg, jeg går jo oppdatere programmet. Og programmet, det kjente jeg jo ikke igjen, og alle innstillinger var slettet. Så det var et par timer til, eller en time til da, for å få inn alt det har funket. For det var jo selvfølgelig veldig ulikt det som det forrige programmet da. Og det var litt mer innviklet også, måtte sette opp lyden på nytt, og ikke minst oppløsning og alt det der. Så det skal ikke være enkelt med data. Det skal ikke være. Nå skal jeg bare gå ut og sjekke her for å se hvordan det funker det her da. Bare dobbeltsjekke. For jeg hadde et tilfelle hvor det ble bare et svart skjerm, og det er jo lite artig. Når jeg forsøker da, så skal vi begynne å spille. Og det er en gammel versjon. Eller en versjon som jeg hadde på PC fra før. Det ser ut til å funke veldig bra. Så nå altså, av og til så bruker man mer tid på å sette opp ting enn på å holde på med det man skal gjøre. Så neste dag når du slår på, så er det absolutt ingenting som funker igjen, så må du begynne på nytt. Men forhåpentligvis nå, så skal det helt gå greit. Og nå kan jeg spille det her på 14 dager, så jeg blir sikkert oppdatert. Vi må se om vi har noen kjendiser vi kan spille det med. Nei. Så nei, jeg vet ikke hva jeg skal begynne med. Begynne med en ja. Nå kommer det som en nytt her også. 14 missions. Nei. Jeg tror vi tar en oppvarmingskamp. Kanskje med en Bayern. Skal vi gjøre det, ja. Skal bare sjekke litt her. Forhåpentligvis er lyden bra. Så skulle vi jo prøve å gjøre det kompatibel med andre spill, og jeg fant jo ut at et annet spill ikke gikk i fullscreen mode. Jeg måtte bryne meg på det også. Men det var bare å sette den i Windows mode. Så den var i full Windows mode, men det var et eller annet som ikke funket der. Men jeg fikk det noe til å funke i hvert fall. Jeg bruker altså et eget kamera, et Logitech 930, ganske bra kamera. Full HD, 1080. Og så bruker jeg røde mikken, som er fantastisk bra. Den står bare her borte her, og så gjør ingenting, men og jeg bare prater her. Men lyden er jo kjempebra. Grunnen til at jeg headsetet på det, er jo for at jeg ikke skal få feedback fra høyttalerne bak, som jo vil gå inn i mikrofonen, og så vil du få ekko. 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 Ikke sant? Sånn. Men nå skal det kriges! Til den siste mann! To the last man!
Så nå er det her spillet sånn at har du ikke spillet da på en stund, så er du ikke helt gønn. Så forhåpentligvis, det her er jo et tier 6 skip. Skal vi se hva vi har der. Vi har ja, tier 7, en Gneisenau, en Bayern, New York. Ikke så veldig greie. Det jeg liker med Bayern, det er at den tåler veldig mye juling. Hvis du bruker den på rett måte. Her er det en standard mode som vi skal prøve å ta, så vi får... Hvor står den der faktisk? Så skal vi jo bremse ned litt igjen her og ikke komme i... Det er det snart jeg skjer på der. Oi, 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 10.000 i hundet. Skipet her er definitivt best i denne styringen her, akkurat der. Også for å ta imot skudden.
se her. Og du står i ro, men kruset, da blir du drept. Nå er det Bayern her, så vi skal prøve å hjelpe til kruserne her. Ja. Jeg går og hjelper og tilbake og forsvarer her. Her destroy her. Torpedo har starting. Ja.
det er da galt. Litt i regn for å se om vi kan ta denne strøyeren. Torpedoes astern! Se om jeg etter det hele tiden. Spørsmålet er noe at jeg kan nesten ikke forlate området, så lenge det står gjerne i nærheten. That's a question. Innbrekke, Tuborg, er det klar med? 2 minutter. Torpedoes, astern! En kjapp torpedo, at det... Torpedoes, astern! Prøv å lure han litt i gang, ja. Torpedoes, astern! Skru ned farten, der er han. Torpedoes, dead ahead! Torpedoes, dead ahead! Torpedoes, to starboard! Hahahaha.
beste kampen, ikke det verste, sa han. Jeg skal bare for å sjekke her. Vi må bare sjekke at det funket det. Det ser ut å funke veldig bra. Så det var det. Oppdager. Skal se om det kommer noe nytt i... Saipan, Arizona. Men det ser ikke ut at det er så mye veldig mye nyttig her i... Torpedoes to starboard! Oi, oi, oi. Kanskje vi skal ta det desktop-modumet litt i det her, så ja, vi må jo finjustere litt i det her. Da har vi gått ut og sjekket litt i det, litt datagreier. Som sagt, det er bare litt solid, men det er et litt kjedelig skip også, det er... Litt sånn, ja, spesielt. Kan vi... Kan vi jo prøve å spille, jeg vet ikke hva jeg skal prøve med på 10.7, det er... Dette er jo også et annet skip som er min favoritt. Hva er det her for dere? 8 konteiner jeg ikke har åpnet. Ja, det kan jo... Hydraulisk sjekke. Er det noe jeg kan bruke her i... Skal vi se... Her er da den linjen de var grinde av. Skal prøve et spill med den. Jeg vet ikke, noen ser det bra å skype her, men nå er jeg ikke et battleship, nå er vi en cruiser. Og cruiserne kan...
Det er ikke mange skudd du skal ta før du er nede her, men jeg må jo grinde, så vi får se hva som skjer. Vi spiller ikke for å vite. Dette er jo også et annet skip som er min favoritt. Sjekke, se hvordan tiden vi har. Vi har en tid er 7, karriere. Her er det altså sånn. Her må man være litt rolig. Battle starts. Om å prøve å få de andre med på det her. Skal vi se. Prøv å sette det litt grann til. Jeg fikk så mye lyd på ørene at gjemmer meg litt bakom denne øya for å se. Battleships der. Prøv å hjelpe han og kapp. Thank you.
Ja, synes jeg vi kan ta C nå. Torpedoes to starboard. Spell.
Ja, det ser ikke bra ut. Det er for mye tap. Get out. Be top. Hold on, I'll be top. Men vi har ju sett som skåringsmässigt så är det inte allvar.
skeptisk om å være borte igjen, hva er en vennlig med det her torpedet, og han kom så jævlig kvart. Men nå kom han etterpå, så det var litt bra. Ja, hva vi skal prøve nå? Få den neste TSX-krusen. Britiske. Bismarcken her, Scharnhorst. Bismarcken, hva vi har oppgradert her. Vi har oppgradert den, og den, men ikke den. 3,9 millioner må jeg ha. Liksom den er det å jobbe med. Jeg må enda 3,9 millioner, eller 2,2. Se litt på Captain Skidda. Skal vi ta med den der, tror jeg. Ja, jeg tror vi må ha den. Så jeg skal ta en liten pause her, så vi setter på en liten pausebilde. Toilet visit. Fullstendig avansert.
skal vi se her. Ja, skal vi se her. Der er vi igjen. Da skal vi se. Det er kanskje litt høyt å feil på 1080 nå. Hadde håpet hans svenske kompisen skulle komme her, men han er ikke på. Ta en vanlig Kongo-runde. Der er vi igjen. Skal vi... Vi tar en runde med Kongo. Skal jeg et med øl? Tuborg reklame! Tuborg reklame!
Skal vi se her. Ja, det er en Tier 6. Tror vi skal fokusere på C her. Vi så.
battleship sighted. Enemy destroyer detected. Jeg er jævla idiot, altså. Fire.
Det her er et sånt typisk eksempel på idioter. Altså, jeg har mistanke om at det går an. Altså, jeg hater seg folk som faen ikke kan tenke selv. Med Arizona. Altså, jeg hater seg folk som faen ikke kan tenke selv. Så her, Arizona, tier 6. Underdog til Lux. Ja. Denne skal jo ikke gå i front. Heldigvis går Bismarcken på. Jeg kommer ikke til å legge meg først her, altså. Faen, men fire destroyere også. Ikke bra. Ikke bra! Ser vi hvor det her skal gå? Two brothers. Enemy force detected. Må jo treffe meg da vi kommer her da.
direct front. Ska vi se.
Selvfølgelig passer nothing streak. Jeg vil prøve oss på noe annet her. Kirishima. Vi skal legge oss til høyre her. Se litt i navn med de store guttene her.
の艦隊が優勢。でも油断はダメ。タパタアラパラタ。Jo, de presset ganske hardt i betten til de fiendene vi tok, og nå tar jeg 5 minutter tilbake samme vei igjen. Dagato. Gunner han på venstre sida her. Må få gønnere dit! De ser ikke hvor sakte de går, vet du.
Get your action hero. Hva det er for det? Steven Seagal. Ja, det er gått ut for å reklamere for de her tingene. Nå er det tissepause igjen. Sett i gang med tårene. Sett i gang med tårene. Ikke om jeg skal tørre å prøve denne Battlefield. Avslutter vi bare denne sendingen her. Takk skal dere ha.